I din eksamensoppgave i sammensatte tekster så er det sannsynligvis lurt å bruke en del bilder. Og da er det jo spørsmålet, hvor finner jeg bilder som er opphavsklarert? Det første jeg ofte gjør, det er at jeg går på searchcreativecommons.org. Her du ser jeg er på skjermen nå. Her finnes det mange bildetjenester som ligger fremme, men som søker da i disse bildetjenestene på Creative Commons-lisens. Jeg vil henlede oppmerksomheten til søkeruten, og her er det sånn at jo flere av disse hakene du tar vekk, jo flere valg vil du få. I forbindelse med sammensatte tekster, så er ikke dette et kommersielt produkt vi skal lage, så da kan vi ta vekk den haka der, og da vil vi få flere svar. Den haka her betyr at vi kan editere og videreutvikle bildene. Hvis du ikke skal editere og videreutvikle bildene, så kan du også ta vekk denne haka. Og har du tatt vekk disse to, så får du sannsynligvis flere svar. Så går du ned og så velger du bildetjenesten som du måtte ønske. Her går det an å prøve seg fram på flere, så du finner det bildet du vil ha. Skriver navnet på det du ønsker å søke på inn her, og så finner du forhåpentligvis det bildet du er ute etter. En annen tjeneste jeg vil henvise oppmerksomheten til, det er Unsplash. Denne tjenesten består bare av frie, gratis bilder. Her kan du søke fram og finne det meste av det du måtte ønske av bilder. En flott tjeneste. Men som student på Høgskolen i Østfold så har du også tilgang til en kommersiell bildedatabase, og de er ofte veldig gode. Nå skal jeg vise deg hvordan du går fram for å registrere deg i denne bildedatabasen som heter Colorbox. Denne linken her finner du på siden der du finner filmen, til å finne fram til denne siden. Og da går vi ned til lisensnøkkelen som er bløra ut på denne filmen. Det er fordi at det meste av IKT PedMOOC ligger åpent tilgjengelig for hele verden, og da kan vi ikke gi fra oss denne lisensnøkkelen. Men når du går inn som student på Høgskolen i Østfold på denne websiden, så vil du finne lisensnøkkelen. Jeg kopierer nå lisensnøkkelen. Så trykker jeg på den linken som ligger under her, og da kommer jeg inn til Colorbox sin side. Da trykker jeg inn i midten, siden kan ha forandret utseende siden jeg lagde denne filmen, og så limer jeg inn denne nøkkelen. Og så trykker jeg på Send. Da må jeg gå inn og velge om jeg er en lærer eller student. Du velger da selvfølgelig student, mens jeg velger Member of Staff. Trykker på den. Så må vi fylle ut den informasjonen som trengs. Haka på disse valgene nederst her. Og bare hvis du vil ha updates, velger du den siste. Jeg velger å ikke ta med den. Og så trykker jeg på Sign Up. Så vil du motta en mail, så jeg går til e-posten min. Her har jeg fått en e-post der det står brukernavnet mitt, som er e-postadressen jeg registrerte, og et midlertidig passord som jeg kopierer og tar med meg tilbake til programmet. Det er verdt å legge merke til at det er altså 30 gratis nedlastinger per måned som du får tilgang til. Da går jeg inn her og trykker på Login. Da skriver jeg e-posten min, og så skriver jeg passordet, og så trykker jeg på Login. Og med det så er jeg inne og har tilgang til å søke til bilder i denne tjenesten som heter colorbox.com. Håper dette kan være nyttig for din eksamensoppgave.